Hurra! For deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Ønske deg av hjertet alle gode ting, og si meg så hva vil du mere. Gratulere! Apotek 1 fyller 20 år i år, og det feirer vi med masse gode bursdagstilbud. Blant annet har vi denne uken halv pris på Cosmica og mange forskjellige håndkremer. Og handler du for 500 kroner, gir vi deg et gavekort på 100. Hipp, hipp! Hurra! Hurra! Ja, vi prøver, baby.